Alright, så hei til folkens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Norvin, og i dag er det mandag. Vi er tilbake på Hypixel, og vi skal spille mer Build Battle på kanalen. Vi skal rett og slett bygge mot andre spillere. Så jeg joiner her en lobby med en gang. Her var bare 4 spillere, men det kom folk i kitt og pinne her nå, så det er supert. Så da starter vi her om 5 sekunder, så da er jeg superspent på å se hva vi skal bygge i dag. Det er jeg spent på. Ok, så temaet ble kaffe. Ok, det, så skal bygge noe som er da kaffe. Så da, det første jeg tenker på, når jeg hører ordet kaffe, da tenker jeg på en kaffekopp. Rett og slett. Så skal vi se her nå, jeg er ikke så veldig flink til å bygge sånn kaffekopper og sånn, men i alle fall, jeg tror jeg har... Skal vi se her nå, tror jeg har et lite bilde her i hodet på hvordan det skal bli. Skal vi se her nå, vi starter først med den her. Litt usikker på hva jeg har tenkt når jeg passer til meg her nå. Men jeg tror det skal gå fint. Jeg tror jeg blir en av de mest rareste kaffekoppene som... Vet du, det her blir min stil. Det her blir min stil på en kaffekopp. Det blir det, se her, sånn. Da har vi den i alle fall opp her, sånn. Handler om å være unik, ikke sant? Sånn, der. Så fortsetter vi opp hit nå. Sånn, og så fortsetter vi bare ut. Skal vi se, vi gjør sånn her, gjør vi. Skal vi gjøre sånn da? Da blir jo den her en skikkelig unik kaffekopp, da. Det blir jo stil, da. Det blir jo kult. Skal vi se her, da. Det blir jo ganske kul kaffekopp, da. Bitt, ja. Hvis det er sånn, sånn, der og der. Så har vi en ganske unik kaffekopp her. Den her kan jo bli egentlig ganske kul. Sånn, der, og så må vi ha... Må ha en del ting over disk. Skal vi se her nå, sånn. Der. Lager vi bare det her håndtaket til kaffen. På hvordan vi skal gjøre det. Jeg prøver. Prøve hardt, ok. Jeg gjør det. Sånn. Der. Tar vi slabs der, og... Og der. Hva er jeg herre for noe? Ok, skal vi se. Prøv en gang til. Vi prøver en gang til. Vi rikker opp. Vi rikker opp. Sånn. Der. Sånn. Vet du? Det er bedre enn ingenting. Det er seriøst bedre enn ingenting. Det her blir bra, så. Det her blir bra. Sånn. Det blir bra, sjø. Det blir bra. Det blir bra. Relax, take it easy. Det blir bra. Kanskje ikke verdens fineste kaffekopp, men den er i alle fall unik, og det synes jeg er kult. Når ting er unikt, så blir jeg fort glad i det. Mark my words, ser jeg bare. Skal vi se nå. Sånn. Kaffe som går over. Det er kanskje ikke så veldig populært. Vi må ha kaffe som holder seg på plass, skal vi se. Så da må vi egentlig bare... Skal vi se her nå, det ble veldig mye av den sorten her. Så, altså, jeg kunne ha gjort... Jeg kunne ha suttet slabs oppe her. Kunne jeg ikke det, sånn. Der. Vet du, jeg kan faktisk gjøre sånn her, da. Hvis jeg tar den slabben her, sånn. Der og der. Skal vi se her nå, det ble litt sånn fin justering her for min side. På en veldig unik og veldig stilig kaffekopp. ja, den synes den så ganske fet ut da. Jeg synes ikke noe annet stig koppen da, i så fall. Sånn, der. Og så må den være litt varm, så det vil si at vi må ha noen partikler. Vi må ha noe sånn... happy drip water, drip... Lava, skal vi se, passer det bare her ut, ja. Sånn. Da har vi noen partikler, sånn som vi ser dem der. Hvor har vi da flame, splash, redstone, portal, cloud. Er det angry villager her, vet dere? Det er ikke angry villager. Particles. Hva er det jeg er ute etter? Hva slags? Oi, shit, nei. Ah, søren. Vel da, hva er det egentlig jeg er ute etter nå, egentlig? Det er de her... Mob spawner flims, jeg vet du.
Det er den, vet du. For da får du se at den her er ganske varm. Sånn, så drip. Drippy drop. Sånn. Og da er jeg ferdig. Jeg er fløyd. Det ble en ganske unik kaffekopp. Det ble en ganske varm kaffe, rett og slett. Veldig, veldig varm kaffe. Han her har fått med seg kaffekoppen, har fått med seg den der, så jeg... Ja, den er grei. Den er good. Skal se, her er bare tull, derfor blir det superpup. Det her er bare tull. Jeg vet ikke hva det her er i gang, jeg. Altså, hvordan kan det her minne om kaffe? Skal se, her også. Ja, det... Ja, ok, det var litt sånn rart. Jeg ser at i alle fall det er en kaffekopp med kaffe inni. Skal få gud av meg. Ser i alle fall det. Joshua, han har vann. Nei, det er ikke det som er temaet, men ok, da får meg koppen. Det blir ok. Skal se, han her har laget større, han har laget platene og en liten kaffekopp med noen sånne partikler. Det er ok, den er grei. Det var ikke verdens beste, men jeg ser at den har i alle fall prøvd. Og den her synes jeg var litt tøff egentlig, den synes jeg var kult. Den her synes jeg var episk egentlig, men her skjer den der, og så har vi kaffe som hjelper å gå ut da. Og så min, med den unike kaffekoppen her, den er veldig unik, ser jeg. Med kaffe på toppen, og varm kaffe og hele pakka. Og åh, vi skulle ha brukt den her, vet du, det ble så bra. Den her var ganske, det var ganske episk den her også. Den var ganske bra altså. Den her likte jeg. Skal vi se, her, nei, det er ikke kaffekompis, Det er noe for at du har klart å prøve det der. Det er Matre Ninja, du har i alle fall prøvd, det er superkult at du har gjort. Skal vi se her nå, her, ok, han har fått en annen stil på det. Han har, jeg digger å se den på her. Ja, den er gud, den er bra, den er godkjent. Nå får han her også, han har fått med seg den der. Han har fått med seg kaffe, han har fått med seg små røyker, skal vi si, av kaffen. Men det er superkult, altså de har jo klart det, altså. Jeg vet ikke hvorfor det er vann som spruter utover her, men ja, det er jo ok. Her skjer det noe, hva svarer nå? Koffe. Med noen glasspaints eller pakka. Og så har vi en litt større kopp her. Den er, ja, jeg ser at det er kaffe. Den er stille. Vet du, når du faktisk har tema kaffe. Og vi kom på 10. plass. Nei, så langt ned. Nei. Ja, for det gir seg altså. GG. For det gir seg altså. Ikke 10. plass, det var dårlig. Det var dårlig. Åh, herregud. Nei, men sett, vi tar en til, vi gjør det. Men faktisk, nå som jeg holder på faktisk å spille Minecraft og holder på å lage kaffe i Minecraft, så fikk jeg utrolig lyst på kaffe selv. Åh, tror kanskje jeg skal lage dette på, altså. Vi skal lage Eiffeltårnet. Wow, ok. Den er redo, den er redo. Ok. Hvor var Eiffeltårnet så ut igjen da? Jeg har aldri vært i Paris, eller vet du. Sånn, vet du, jeg starter her, da. Sånn. Så går jeg opp sånn, da. Vi går opp her, sånn. Og så... I guess... Spørs om jeg har tid nok til å lage det her, da. Det som er liksom hele poenget her, om jeg har tid nok. Så her, jeg klarte da. Det ser kanskje ut som en rakett, men altså, jeg klarte jo. Hva er det da? Jeg klarte jo litt bra da, ute da. Synes det så ganske heftig ut, jeg. Nå har ingen spurt det her da, men jeg synes jeg klarte ganske bra da. Hæ? Det var jo ikke så ille. Kanskje det ligner litt på Eiffeltårnet akkurat, men altså, hallo, det var jo ikke så ille da. Jeg synes det ikke var ille. Jeg var egentlig fornøyd her. Litt ofte er jeg fornøyd av sånn her akkurat, men... Altså, det var ikke så ille da.
Da, men jeg gleder meg egentlig litt mer til å se på mandrene. Se på hva mandrene har laget. Det, så her, jeg ser det først. Altså, kom igjen folkens. Du, vote good. Vote good. Vote good. Nei, gi det. Ikke. Nei, det der er jo dårlig da. Og det her, ikke jeg forstår det. Det her er ingenting jeg har forstår det. Åh, jeg blir lei meg og krikker i vote bra. Så her for eksempel, altså, hallo, jeg har kortet bedre enn det her da. Det her var jo dårlig, det var kjempedårlig. Nei, men så her da, er ingen som har laget i fordåren, eller? Det var meg, vet du? Nei, kanskje det var en annen person der. Ja, men så jeg glemmer å sjekke den andre laget. De har i hvert fall kommet seg en liten del, de har jo det. De har kommet seg litt, ja. Beklager, men der får vi ikke så veldig bra. Altså, de har ikke kommet seg så langt. Nei, kompis, det her går ikke. Det går ikke. Her vet du, her har jeg i hvert fall laget F-drone. Det var ok. Det var greit. Det var greit. Det var for å få med seg V1. Sikkert V1 med F-drone. Vi ser da, her litt annerledes, ja. Se her. Det var jo egentlig ganske ok. Du kan ikke lage en så veldig svær og sånn her i Minecraft. Men du, alle folk kan jo komme ganske nærme. Det ser du der. Ser du også her også. Ja, ok, den her var ikke ned. Det var ganske greit. Så lenge jeg ser at det er F-tårn, så er jeg glad. Den har skjedd vind. Den her var bra. Den skal få en ganske gud av meg. Den var ganske bra. Den her var ganske bra. Den skal få gud av meg. Men jeg var faktisk altså vant. Jesus, jeg vant. Seriøst. GG, jo. Seriøst, jeg altså vant, jo. Jeg ble jo selvfølgelig da. Se på her. Dette var jo egentlig ganske fett, da. Dette var jo ganske fett. Jeg synes det var ganske fett. Vet du, det var egentlig ganske artig å spille bibliotel. Det var det. Samme som 10.000 hjertet for så videoen. Jeg håper virkelig at du likte den selv. Takk skal du gjøre med å lage knappen hvis du likte Eiffeltårnet. Og hvis du likte kaffekoppen min. Nå skal jeg gå og la meg kaffe. Så du får ta oss og kommentere hva du synes i videoen. Du får gjøre det. Så får du ha en riktig god dag videre. Og ikke minst så får du ikke glemme å abonner. Så takk skal du gjøre med en ny video. Ok? Ha det bra.